sånn. Ja. Dere her, altså, det mange som har oppfatning at jeg bør egentlig bare synge én sang. Det er en sang som jeg har begynt å synge, og siden det så har jeg bare fått oppdrag om å synge den igjen og igjen. Jeg bare liker å synge sangen. Jeg visste aldri at folk ville bli så glad i den. Og noen hater den så mye, men jeg fortsetter å synge. Her kommer Musevisa. Ja, men, ja. Kan Musevisa? Tre. Å, når nettene kommer. Nei.